Jeg husker fra James Nestor-boka, det var en teknikk, så jeg tror det var sånn Navy SEAL-greie som jeg synes var et artig. Bokspusten. Ja, så jeg tror det var 5 sekunder inn, hold 5 sekunder, 5 sekunder ut, hold 5 sekunder, og repeter til du rolig. Mm. Så, den, og den prøvde jeg et par ganger, det var gøy å teste det sånn, men det første slo meg at det var jævlig vanskelig å puste inn i 5 sekunder, og ut, det lenge. Ja. Så den, det var jo en sånn, jeg vet ikke om det en ting du har praktisert sånn. Jo. Ja. Altså, det en fin øvelse. Altså, den jo veldig god for konsentrasjon og det å roe seg ned og, og ja. Disse tingene her. Men jeg synes en av de beste altså hvis du putter en finger under nesa. Sånn her? Sånn her. Mm. Så kan du se for deg at det ligger en fjær. En bitteliten babyfjær, da, som min datter ville sagt. Mm. Og den, du skal ikke blåse den vekk når du puster ut. Du skal ikke kjenne den varme lufta, for da vet du at du puster for fort. Da. Oi. Og det å jobbe med å roe ned pusten din til, til du puster optimalt, er jo også med på å balansere nervesystemet ditt igjen. Altså, regulere deg ned fra en eventuell stressende periode. Hmm. Så det er favoritten. Og den gjør den før du skal legge deg, for å sove bedre. Altså, du jobber jo med nervesystemet ditt, og det er jo viktig når vi skal sove, komme inn i den REM og dyp søvn. Hmm. Er du stresset, så er det jo mange som tar dype åndedrag. Sånn så... Altså, ta dette her som et dypt... Ja, eller sånn som du sitter og gjør nå. Og det, er veldig, det er også veldig deilig å ta den dype bestefarsdraget. Ja, så. Men du kjører jo altså, det biokemiske i blodet ditt helt ut av spill. Altså, det er ikke noe positivt. Det er ikke det. Hvis du skal ta et dypt åndedrag, så skal du ta begge hendene dine ned på de to nederste ribbeina dine her. Så skal ribbeina dine gå ut. Altså, det er et dypt åndedrag. Det er ikke et stort åndedrag. Og det er jo forskjellen. Altså, du ønsker jo å få oksygenet ned i lungene, ikke bare i øvre del og blåse det opp som en ballong. Mm. Så det å puste dypt, men lett og rolig.